klokka er ja, kvart på ti. Neida, jo, kvart på ti, ja. Vi er på E6 på vei til Oslo for å besøke Helle. Vi er en smule sent ute. Vi er en smule sent ute, som alltid, har jeg på følelsen av. Vi er nødt til å skjerpe oss. Vi har også ikke fredag. I dag så bare brukte vi litt for lang tid til å gjøre oss i stand, tror jeg. Pluss at det ble litt sånn lesing om det som har skjedd i Paris i går kveld, eller i natt. Det er helt forferdelig å lese om. Egentlig så liker jeg ikke å lese om sånne ting i det hele tatt, for at jeg får så... Jeg blir kvalm, rett og slett. Men samtidig så er det viktig å lese om det, og lære om det, men... Dette ble jo en deprimerende start på vloggen, men vi er i hvert fall på vei til Helle. Vi skal besøke henne i dag. Jeg gleder meg så utrolig mye, men samtidig så er jeg veldig spent. Vi har også lagt ut blogginnlegg nummer 500 i dag, som også er om Helle. Altså, jeg kan jo hjelpe deg sikkert da. Ja, du kan jo lov det, og ja. Si at så ikke du smører liksom levestift på hele meg. Det gjør jeg ikke. Det tror jeg kjenner forskjellig, men altså vet ikke jeg hva du har oppi der. Nei. Så hvis du bare gir meg det som du... Ok, kan ikke vi bare starte videoen? Ja. Ja. Jeg prøvde å filme Pia og Robin, liksom. Da er jeg liksom med. Ok, klar? Ja, jeg er klar. Okay. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og dette er Helle. Helle Sandfugl. Vi har nevnt Helle mange ganger. Nå er vi faktisk hos Helle. Ja. Så jeg ikke har noen kviser, synes jeg. Nå er jeg jo ikke helt sikker på hvor du har kviser. Jeg har lukket en øye, jeg tror du. Unnskyld, det var over. Ok, litt grann under der. Altså, tar vi vekk det som kom over. Det var ikke derfor jeg sa unnskyld. Jeg prøvde bare å treffe riktig. Sorry, dette går over all forventning. Det går over alt. Ja, ja. Jeg har klart å lime pepperkakehuset, så nå er vi klare. Neimen! Det er jo virkelig fantastisk. Jeg digger liksom setupen her, da. Det kommer til å bli så utrolig fint i videoen, da. Ja, det kommer. Du kan ta telefonen min og vis the good people, fuglene våre. Ja. Vi har jo nevnt det flere ganger. Vi ble jo kåret til fugletittere av Helle, og de to der, det er vårs. Så... Pia sitter nå bare og følger med på at vi filmer og flirer i bakgrunnen. Yes! Jeg er for hardent da, for nå har jeg... Åja, ja, ja! Jeg har veldig lite kontroll nå, takk jeg. Men det... Det var mye. Nei. Enden av vattnet og sånt da, så vi har liksom tatt på. Jo. Jeg har jo... Siden vi egentlig ikke hadde tenkt å spise det uansett, så kan jeg bruke pensler. Ja, det har jeg. Ja, vi går jo også. Skal du ha litt mer melis? Vet du hva? Ja! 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 Det var en god blanding, men det trengs nok litt grann mer. Ja, likte jeg det også, men hjemme hos oss har det alltid gått i ribbe og medisterpølser og medisterkaker og sånne ting. Medisterpølser, det er det beste. Men jeg spiser faktisk ikke ribbe. Og du gjør ikke det? Jeg spiser bare medisterpølser og medisterkaker. Så godt da. Jeg elsker medister. Altså det er sånn, jeg spiser lunsjkaker resten av året, fordi at det minner meg sånn om medisterkaker. Fantastisk deilig, men det blir også medisterpølser og medisterkaker og sånn til. Ja. Ja, men det er jo lurt da. Rolig koselig at dere hadde lyst til å komme i dag. Si hei til vloggen vår, da. Hei! Vi har fått gjort. Yay! Vi har hatt det så utrolig gøy hos Helle i dag. Vi har fått filmet tre videoer til vår kanal, en til hennes kanal. Vi skulle ha filmet en til hennes, men den må vi ta litt senere, så vi kommer til å se Helle snart igjen, og det er jo bare bra. Men, nei, det var kjempegøy. Det var det. Og Lykke var jo så utrolig søt da. Hun forelsket seg helt i den der dusken på nisselua mi. Så det var litt sånn hopping etter den, men det gjorde ikke noe. Det var bare charmerende, spør du meg. Så nå er vi på vei tilbake. Vi har fått litt bedre tid i dag enn det vi kanskje trodde, så nå har jeg god tid før jeg skal på julebord i kveld, så jeg tenker jeg skal prøve å få krøllet hår og litt sånn. Jeg sitter og redigerer videoen til i morgen. Jeg skal snart gå og begynne å gjøre meg i stand til julebordet, men den videoen her må redigeres og lastes opp før i morgen. Så
Da måtte jeg gjøre det. Guro har lagt seg for å slappe av litt, for hun var ikke helt i form. Da er jeg hjemme fra julebord. Det har vært kjempekoselig i dag. Hatt det så utrolig koselig, og det er så gøy å bli bedre kjent med kollegaene sine. Guro er ikke helt i form, så vi tar kvelden. Tusen takk for at dere så på i dag, som Guro pleier å gjøre.